jeg stusset på det for lenge siden. Jeg bare tenkte det. Det var jo, jeg vet ikke helt om jeg hadde klart det samme. Altså hvis plutselig sto en mann, la oss si jeg var på stranda der, eller annet, sånn, så sto det en mann der, og så bare sier han liksom, Sofie, slipp alt du er hjemme nå, følg meg. Jeg tror ikke jeg hadde klart det. Jeg tror ikke jeg hadde forstått alvor i det. Jeg tror ikke, kanskje når jeg ble frelst, så tenkte jeg, ja, nei, Jesus, jeg skal følge deg overalt, men jeg skal bare, jeg skal, jo, du, liksom, du vet jo, ikke sant, jeg har jo, da var jo ikke mannen min frelst eller da, så var jeg sånn, ja, du vet jo, liksom, jeg har jo ansvar, jeg har jo ting jeg må gjøre, så, ikke sant, man har den der, så det har forundret meg hvordan disse mennene, og etter hvert kvinnene, som fulgte Jesus, de forlot alt. Alt som var kjent, alt som var kjært, alt som, de forlot jo kone og altså, alt murer, altså, nå, bare for å ha det klart, jeg forkynner ikke at du skal gå fra kona hvis du tenkte på det at det var en sånn greie, eller at du skal gå fra mannen din, det ikke det jeg preker, det ikke min godkjennelse, at du noe sånn, yes, du sa, følg meg, så nå stikker jeg, det var ikke det, altså, bare sånn, bare få det, men, der fikk du ikke noe unnskyldning, jeg vet ikke om du trenger den heller, men bare for, i tilfelle, jeg har aldri gått og vet hva folk driver ting til noen ganger. Men i hvert fall, altså, de var fiskere, de var en del av familiebedriften, de hadde alt stabilt, alt var trygt, alt var lignet, alt var lagt opp. Hvordan i all verden sånn er bakhistorien for at de faktisk reagerte sånn som de gjorde? Så det har jeg litt lyst til å dele med dere. Jeg vet ikke om jeg blir litt klokere i løpet av kvelden, men dette her er sånne ting som jeg har grublet og tenkt på, og så har jeg drivet og studert litt. Jeg liker også å sitte under forkynnelse fra mennesker som har gått foran, som har lest og studert mye lenger enn meg, og så videre. Og så jeg har prøvd å sette litt ting sammen, så det er dette jeg har lyst til å gå inn i da. Da må vi gå inn egentlig i den tida som Jesus vokste opp i, den tida, det var jo liksom jødene. De var jo ikke europæere. Vi ser på disse tingene med våre briller utenfor vår verden. Men de var jo en annen kultur, av en annen tid, av en annen opplæring. Og det som var jo det at enhver hebraisk liten gutt hadde en drøm. Og den drømmen, det var en dag bli en av de store, store rabbiene og bli en lærer. Det var liksom drømmen av de store. Så spesielt guttebarna, men kan du si jentene, kom jo etter de ble og lærte opp de også, men de fikk ikke lov å, i den kulturen å gå i samme testene. Men likevel så fedrene og mødrene, de sang og talte ordet for dem. Fra de var bittesmå, og når de var 6 år, så gikk de gjennom en test, og det var om de kunne 3. Mosebok utenatt. Ouch. 3. Mosebok. Altså, da er jeg sånn, hva var det du stod der for noe? Hva var det for noe? Ja, det er alle lovene av Buda, og alle disse detaljene om offringer og ting å ta opp og ned og i mente og frem og tilbake. De må huske, altså de måtte kunne det utenatt. 6 år gammel, og det sier seg selv at veldig mange klarte ikke det. Så de falt av lasset. Så da var det en utsiling der. Hvis du klarte det når du var 6, så gikk du inn i en skole hvor det var ordets skole. Og da gikk du inn, og da var jo alle disse studentene, de var jo veldig spente. Da fikk de lov til å gå videre, og da fra de var 6 til de var 12, så måtte de lære 1. Mosebok, 2. Mosebok, 3. kunne de, og 4. og 5. utenatt. Innen de var 12, enhver ung hebraisk gutt, hvis den var bra nok, hvis han var god nok, og ikke ble forkastet. Hvis han ble utvalgt, så kunne han få lov å gå videre inn i det her. Hvor var Jesus da han var 12? De ble testet når de var 12,
på ikke om de hadde pugget og hvor godt de kunne hver eneste grammatisk setning, men de ble testet på hvor gode de var til å stille spørsmål. Spørsmål som fikk folk til å tenke. Spørsmål som satte i gang prosesser. Det var det de ble testet på. Og hvis dere husker historien om hva Jesus som 12-åring ble igjen i tempelet. Når mammaen kom tilbake etter 3 dager. Ja, men Jesus! Hva driver du med? Det er Solfrids oversettelse, da. Ja, men altså, jeg visste jo ikke at jeg måtte være mitt fars hus. Og når du kom dit, så var det sånn at alle de skriftlærde og fariseerne som var der, de var helt sånn. Nei, men i all verden, sa denne gutten, han kan jo alt. Altså, de var jo helt overveldet av denne dialogen en 12-åring kunne ha, som tror du han passerte testen. Mm. I dag så har de bar mitzva. Det er konfirmasjonen til unge menn, og de har også en utgave som også er for unge jenter. Da. Hvis man ikke klarte å gå gjennom den testen der, så kom det en ny runde. Det var 18 år. 18 år med å lære om, spesielt om Toran og liksom om alle disse skriftene. Og det var skriften som stod høyest, og da var det 4 stadier. Og i alle disse 4 stadiene kunne du... Men fra 12 til du var 30, så var det da en disippeltreningsskole. Det var det de kalte det. Da ble du trent opp til å bli en disippel. Da var du håndplukket av en rabbi, og så gikk du i lære hos den rabbien. Og han lærte deg opp. Og rabbien, dem han plukket ut sine disipler, og de måtte lære seg sånne ting, som for eksempel måtte lære seg å gå sånn som sin rabbi. De måtte lære seg å stå som sin rabbi, snakke som sin rabbi. De var helt like, og så kan man si, og måten faktisk en rabbi gjorde det her på, dette, jeg tenker, hva har dette her med Hellig Ånd og alt det? Vi kommer dit, slapp av. Du trenger et bakteppe, skjønner du. Måten en rabbi gjorde det på var ganske sånn, han linet seg opp, og så linet gutta seg opp bak ham, og den som var best i klassen fikk lov å gå nærmest. Og så bandt han et tag, god eller ei, rundt halsen på dem. Sånn at det var ikke så stramt, men det var sånn at de skulle gå i linje. Så når han gikk, så måtte de gå i takt. Prøvde du å gå på utsida, så datt du ut av avsnittet. Hvis det var en eller annen som rota seg ut, så var han som den gode hyrde, han var og hentet den ene. Fikk den inn i rekka igjen. Ok, nå går vi videre. Så de måtte lære seg alt dette her som denne personen gjør. Og det var sånn, takk og lov at de bor i Europa. Så jeg hadde aldri greid å leve i en sånn kultur. Men dette var tiden Jesus vokste opp i. Dette var alle gutters drømmer om en dag bli utvalgt. En dag å si at du er bra nok, du er god nok. Men det som skjedde var jo det at når de ikke var god nok, så fikk de bare beskjed om at, vet du hva, du duger ikke, gå tilbake til familiebusinessen din. Gå tilbake til familien din, gå tilbake til et yrke, gjør noe annet. Og det var jo mange som ble forkastet. Sant? Så, ikke sant, så kom de da, som jeg sa, stadie 1. Hvis de fullførte det, så fikk de lov å gå til stadie 2, og så videre opp til stadie nummer 5. Og da var de 30 år. Og det som da skjedde når du var 30 år, da var de ferdig uteksaminert rabbi, men du var ikke rabbi før du hadde døpt deg. For det var overganger i livet, som handlet om oss i alle overganger i livet på det tidspunktet, så var det når du gikk fra å ikke være rabbi til å være rabbi, så ble du døpt. Og i denne dåpen, så når du da fullførte den, så når du da kom opp av vannet, da var du en rabbi. Og da hadde du lov til å lære andre, og da var du liksom superhelten av de store superheltene av alle de som kunne lære om folk. Når Jesus var 30 år, så kommer han på stranda. Han er akkurat uteksaminert ifra sin skole. Han har gått, han har oppfylt loven. Han kjenner loven. Det står at loven, den er god. Loven, det er vår tuktemester til Kristus. Loven var noe de måtte kjenne. Jesus oppfylte hver eneste tøddel av loven. Han
hoppet ikke av på noe som helst punkt. Han klarte det, han kom til det punktet der, og så kommer han til Johannes. Og Johannes, der står det når de tiltaler Johannes, så kaller de Johannes for rabbi. Døperen Johannes var en rabbi som var utlært. Jeg tenker, gud, la dette være tørt da. Ja, men vi kommer til et poeng her, skjønner du. Jesus kommer til Johannes, og Johannes døper jo han, som vi da vet. Men når Jesus da kommer opp av vannet, så er han fortsatt en rabbi. Fordi det fantes to typer rabbi. Følger du med? Henger du med? Har vi dette ut et eller annet sted nå? To typer rabbi. Da hadde du en type rabbi med autoritet, og så hadde du en uten autoritet. Hva er det her for noe? En rabbi uten autoritet var en rabbi som bare måtte fortsette å lære videre det han hadde lært. Det på samme måte. Han måtte fortsette å gå på samme måte som den rabbin som lærte han opp. Han måtte snakke på samme måte, han måtte gjøre sånn, han kunne ikke gjøre sin egen greie. Han måtte følge slekt og slekt og slekt. Alt som hadde vært, måtte aldri endre på noe som helst. Men en rabbi med autoritet dukket opp sånn cirka hver tredje til femte generasjon. En rabbi med autoritet hadde en mulighet til å endre på ting. Ikke endre på loven, men til å begynne å gå på sin egen måte. Til å gjøre sine egne greier. Til å fortelle at, ja, jeg sier dere. Ja, loven sier at hun skal steines. Men jeg sier, den som er uten synd, kast den første stein. Han ødela ikke det som var grunnlaget, men han sa, men jeg sier det. Måten han fikk autoritet på, ble en rabbi med autoritet og fikk lov til å gå den veien, det var at man ble bekreftet av to vittner. På to-tre vittners ord skal han være slått for fast. Johannes han sier, se det er Guds lam som bærer verdens synd. Rabbi nummer én vittner. Han døper Jesus, han kommer opp av vannet, og det mangler et vittne. Så åpner himmelen seg, og så kommer det en stemme som alle hører, se, dette er min sønn, som jeg har behag i, hør ham. Og fra det øyeblikket var Jesus anerkjent som rabbi, som lærer. Og så tenker jeg, ja, spesielt. Og jeg ble litt forvirret selv, fordi at jeg leser på bibelkommentarene, så leser jeg at Jesus, han var ulært. Jeg synes det litt merkelig. Han var lært fra himmelen, ja da. Men han var i alle ting prøvd som et menneske. Han var det. Så han hadde ikke bare nedlastet all visdommen, liksom, ja, jeg kan alt sammen. Nei, han var i alle ting prøvd som et menneske. Og en av grunnen til at jeg tenkte på at, ja, men de kalte han rabbi. Jeg drev å kikke på det, jeg tenkte jeg må slå opp, tenker jeg, fordi at det er skriften, ikke sant, den sier. Så det står om Johannes i Johannes døperen, da, så står det i Johannes evangelium kapittel 3, vers 26, så står det at det var Johannes var rabbi, de kalte han for rabbi. Og Jesus ble kalt for rabbi i Johannes 1,38, i Johannes 20,16, og i Markus 10,51, og i Matteus 26,49. Vi slår ikke opp alle de her. De kalte han rabbi. De kaller ikke folk for rabbi, hvis ikke de er det. Sant? Så Jesus, han var en læremester med autoritet. Og en læremester med autoritet, eller en rabbi. Det første en rabbi gjorde, det var, du er jo ikke, altså hvis du er rabbi og ikke har noen disipler, så er det jo bare en gang som sitter og tenker på sofaen. Det er jo liksom, åh, jeg er rabbi. Fint. Nei, en rabbi, det første de gjorde når de var godkjent etter det steg 5 når de var 30, en rabbi gikk tilbake til disippelskolen til 12-åringene. Og så pekte han ut, kikket han, hvem er det som kan bli bedre enn meg? Som kan gjøre ting enda
kroppen mer enn meg, som kan gjøre det jeg gjør, men enda større ting. Hvem det som kan gjøre det? Og så plukker han seg selv. Følg meg. Følg meg. Følg meg. Følg meg. De to ordene var enhver ung 12-årings drøm. Å bli plukket ut og ikke bli forkastet. Det var enhver 12-årings drøm å få lov til å høre en rabbi si, følg meg. Og dette her jo sånn rart egentlig, men vi må tenke på den tida dette var i. Husk på hva jeg leste i begynnelsen. Hva var det jeg leste? Jesus stod på stranda. Jesus han gikk ikke til disse på 12 år som satt der og ventet på å bli gå i disippelgreie. Jesus han kunne gått dit, for han var ferdig utdannet rabbi. Han hadde alt, han hadde autoritet, han hadde alt det her. Og selvfølgelig så hadde han jo det aller beste av det aller beste. Det var at himmelen åpnet seg og den hellige ånd kom over han, så han hadde jo autoritet som var litt utenfor det andre da. Men Jesus, som en rabbi med autoritet til å endre på ting, en autoritet til å si det som jeg sa i sted, ikke sant? Ja, loven sier, men jeg sier. Han hadde dette mandatet den, til å få disipler som fulgte hans lære. Og vet du hva det ordet for lære er? Og da plinga min bolle, vet du. Og ta mitt åk på dere. Ta mitt åk. For mitt åk gammelig, og min byrde lett. De hadde lagt åk ned på folk i århundrer, holdt dem nede med bud, med regler, med alt. De hadde holdt dem nede. De hadde bare gått rundt der og vært på en måte fine med sine lover og bud. Men de hadde jo, men de hadde lagt åk. Det var tungt å være et menneske. Du måtte, altså hele tiden så måtte du konstant holde deg rein, du måtte offre og offre og styre og ordne, og uansett hvor du ventet deg, så var det noe gærent, du måtte betale 12 her og 12 der, og det var et underskilt folk som var under romerne, det var bare en forferdelig tilstand, og så plutselig så kommer da denne mannen, og så sier han at ja, kommer han med saligprisningen, ikke sant, på saligprisningens berg, han kommer med ord som de andre har hørt. De er på linje med skriften, ja. Men det er ord av nåde, av sannhet, av barmhjertighet. Han kommer for å lege et folk som er undertrykt, som er holdt nede av lover og bud, hva det gjelder. Så står han da der på stranda, ikke sant? Han går ikke til de 12-åringene, han går ned til fiskerne. Han går til fiskerne. Og så roper han ut ved navn. Og så sier han de to ordene som disse fiskerne en gang drømte om å få høre. Han sa, følg meg. Og det var det som gjorde at de hoppet ut av båten. Jeg er utvalgt. Jeg er bra nok. Jeg kan også få lov å være med. Jeg kan få lov til å slippe det jeg har. Jeg kan følge ham. Jeg lurer på hvordan jeg var når hun kom hjem til kona sin. Du skjønner at jeg møtte en mann, jeg skal følge han. Ja, hvem er han? Nei, det vet jeg ikke. Ja, hvor skal han? Nei, det vet jeg heller ikke. Ja, hvor lenge blir du borte? Nei, det vet jeg heller ikke. Ja, men hva med? Nei, det vet jeg ikke. Men jeg må følge han. For han kalte meg. Jesus, han kom med det. Som bryter alle andre åk. Han bryter et hvert åk på alle. Jesus, han kom ikke bare som tømmermannens sønn. Ja, han var det. Ikke bare som Jesus, ikke sånn milde, snille Jesus, ja. Men han hadde autoritet både fra mennesker og fra Faderen til faktisk å utøve det han gjorde. Så når han kalte mennesker, så var det det høyeste av det høyeste av det høyeste av det høyeste. Det var verdt alt. Og når de gikk med Jesus, så gikk de etter Jesus. Jeg tror ikke han hadde dem i banen. Men det var om å gjøre å gå som Jesus.
Ja, ikke sant? Og han sa ja, og så legger dere hendene på de syke, og så gjør dere sånn, ja, åh, ja, ok, ja, så gjør vi de. Og det største æren for en disippel var å gå så nær en rabbi, at når støvet virvlet opp bak ham, så fikk de masse støv på seg, og det var velsignelse. Hva om det var sånn her, når de kom og så bare, se så mye støv jeg har, da. Åh, jeg har mye støv, jeg har gått nær mester, jeg har gått, ikke sant? Og vi sånn der, åh, nei, Gud, du må passe på, så fikk jeg vel, men vi jo der. Men Jesus, han har så mange ansikter i en. Det så mange ting med Jesus at du får aldri tømt ut og bli kjent med alle sider av ham. Han kom og sa ting som aldri var blitt sagt før. Han var fordi han hadde autoritet, så hadde han mulighet til å komme og si det at meg er gitt all makt i himmel og på jord. Gå derfor ut. Ikke sant? Og så sier han til oss som disipler at vi skal da døpe på alt det her og lære. Vi skal gjøre det samme som han. Vi skal gjøre det samme som han. Du og jeg har et ansvar når vi har gått med mesteren og lært. Så når vi blir såkalt godkjent og uteksaminert, så skal vi gå og finne våre disipler, om det en, om det halve, om det barnebarn, om det barna dine, om det naboen. Finne noen, og så skal vi gjøre det samme som han. Og da blir det sånn, litt sånn teit, det blir sånn, følg meg, gå som meg. Ja, heldigvis er Jesus på innsida, så jeg håper jeg går litt sånn som han. For da kan jeg følge hans, det han har lært meg, da kan jeg gjøre det han har lært meg. Jeg må ikke vike av å begynne å lage min egen lære da. Det mange som gjør det. Jeg må følge hans lære. Og når jeg følger hans lære, og lærer det til neste mann, som igjen lærer det til neste mann, som igjen lærer det til neste mann, det er disippelgjøring. Og det er noe med det at vi har faktisk fått et oppdrag av å gjøre disipler. Og lære opp. Og det er sånn, ja, hvem skal jeg lære opp? Hvem så spør Jesus da? Han har sikkert et navn til meg. Ja, men jeg er for gammel, jeg. Nei, jeg er for ung, jeg. Nei, jeg kan ikke prate. Jo, du kan det han sier at du kan. Fordi at det som er tittelen på denne helgen her, er ingenting er umulig. Du skjønner det at disiplene til en rabbi, de trodde at uansett hva den rabbin sa, så var det mulig. Alt var mulig, som en rabbi sa. Disiplene til Jesus, de trodde at når han sa det var mulig å gå på vannet, gjett hva, da kan du gå på vannet. Når han sa, du skal legge hendene på det syke og vi skal bli helbrede. Ja. Når han sa, kast ut demoner, yes. Vekk opp døde, ja. Det var liksom, det var ikke noe sånn, ja, nei, men du skjønner at jeg kan jo ikke det, for at, ikke sant, egentlig er det andre som er mye bedre enn meg. Og sånn. Hvis Jesus sier at du kan det, hvis han er din rabbi, din læremester, den han du følger, han vi følger, og han vi ønsker å ligne på. Ja, da er det mulig da. Jeg håper ikke alle har tenkt å gå på vannet i morgen, for jeg er ikke god på å svømme. I hvert fall ikke kaldt vann. Hvis du tror på Jesus, og han sier det, jeg har jo hørt historier, jeg har ikke dokumentasjon på det, men jeg har hørt historier om at det faktisk har vært oppdaget mennesker som har gått på vannet, fordi de skjønte ikke at det ikke var mulig. Når Jesus sier deg, og du har det skriftlig, så er det mulig. Alt er mulig. Alle ting er mulig. Ja, men jeg ser det ikke. Det er ikke alt jeg ser heller. Vi forstår ikke alt. Men har han sagt det, så er det sånn. Når han sier det, så er det sånn. Og Jesus, han sier at gjør som meg. Og hva er det å gjøre som han? Tilgir den far. Du vet ikke hva de gjør. Han løfter opp den som ligger ned. Han holder rundt de spedalske.
Han herjer med ungene. Han går i bryllup. Han sammen med vennene sine. Han sånn at når du går på nesa og fornekter han igjen og igjen og igjen, så fikser han frokost til deg på stranda og inviterer deg på grillfest. Det min Jesus. Han vil jeg ringe på. Hver gang noen tråkker på mine tær, hver gang noen gjør et eller annet og stirrer ned, et eller annet om meg eller hva som helst, så har jeg lyst til å være, ligne litt mer på han for hver gang. Litt mer. Invitere dem på grillfest på stranda eller hva som helst, jeg vet ikke. Et eller annet som ligner på han. Og for å si det sånn, jeg er sikkert ute og tråkker, så det holder, men det får ikke hjelpe. Guds legeme er hans menighet. Kristus er hodet. Vi er kroppen. Jeg lurer på, hvor mye ligner kroppen på den Jesus som gikk rundt og gjorde vel? Jeg har ikke tenkt å trøkke fordømmelse ned, men jeg har lyst til å stille det spørsmålet. Hvor mye ligner jeg på Jesus? Jeg må passe på meg selv. Men hvor mye ligner Kristi kropp på Jesus i dag? Og jeg kjenner det at det er en sånn her at vi har så mye sånn kose. Ja, du god Jesus, jeg elsker deg. Og det ikke gikk galt, det fint. Men mennesker dør der ute. Vi må begynne å gå som mester. Tale som mester. Beveg oss som han. Strekk ut handa som han. Og gå i hans navn. I hans karakter, i hans vesen. Vi er bærere av hans navn. Jeg synes som jeg snakket med mannen min her over kjøkkenbordet, så snart jeg pratet litt om det her, for jeg må prate litt med han, for han er jo en som har vett i huet noen ganger. Jeg blir jo så ivrig, vet du, så jeg har sagt, ja, må du høre her så fri. Og så sier jeg det at, vet du hva, den dagen jeg gifta meg med deg, Bjørn, så valgte jeg å bære ditt navn. Jeg heter Jepsen. Jeg valgte å bære ditt navn. Jeg valgte å være en del av den du er. Og når jeg bærer ditt navn, hva jeg gjør, godt eller dårlig, vil påvirke hva de sier om deg og oss. Det er noe med det at når du er Kristus og bruden, sånn som det var innledet her, når vi er hans trolovere, vi er bruden, når vi er det, når vi egentlig, han har sagt, jeg gir dere mitt navn. I mitt navn skal dere. La mitt navn holdes hellig, sier han. Hvordan helget vorde ditt navn? Hvordan la hans navn være hellig? Bære det så han får et godt rykte. Bære det så folk sier at Jesus Kristus er i Mosjøen. Jesus Kristus er der. Jesus Kristus er der. De vil kjenne duften av hans nærvær fordi vi bærer hans navn. Og han har sagt det at vi skal ta hans åk på oss. Ikke gjør som de andre sier. Men du har meg sånn og sånn, og viser klede og alt dette her. Han kan ikke ha håret sånn, og kan ikke komme, kan ikke prate sånn. Men Jesus gjorde det. Jesus ville klemt hver eneste en av dere, så det nesten ville puste. Men hellig hans kraft. Han sa at jeg elsker deg. Fordi jeg elsker deg. Fordi jeg elsker deg. Fordi jeg elsker deg. Så begynn å elske de der ute. Fordi jeg elsker dem. Og følg meg. Følg meg. De gutta i den båten, de visste at når de så en med autoritet, en som hadde gått veien, en som hadde makt og myndighet, stå der på stranda, så visste de nok til at hvis han kaller meg, da slipper jeg alt jeg har igjen, så går jeg med han. Og jeg tror at Jesus kaller oss til å gå lenger ut, dypere, sterkere, og tro han for umulige ting igjen. Tro han for det som er umulig. Det finnes mennesker her som har sterke vitnesbyrd i forhold til helbredelse og ting. Men det er mer. Det er så mye mer. Jeg føler at
den här den uppgiften med det att hur vi bär hans namn, hur vi bär hans närvaro, hur vi bär hans kraft och den tilliten, för han har faktiskt tro på att vi kan klara det. Han har tro på dig. Han har plockat dig ut och sagt att ja, jag tror du kan göra större gärningar än mig. Följ mig. Jag tror du kan göra större gärningar än mig. Följ mig. Han har håndplockat var och en enaste och han har tro på dig. Men Jesus så är ingenting omöjligt. Det är bara möjligheter. Det är kun möjligheter. Kan vi spleise på dammen? Ja. Yes. Ja, jeg fikk et dammen. Hørte du det, Jesus? Jeg fikk et dammen. Ja, jeg tror nesten jeg enig. Det litt skummelt det der med ammen, for det så... Jeg liker ikke når folk driver masse på ammen, for da skal jeg i hvert fall ikke si ammen, altså. Men å spleise, det går an. Men du vet, du har disse her som driver oss i ammen i hytt og grev her. Kan du begripe? Altså, det her... Altså, de sier... Altså, ammen betyr la det skje. Ja. Ikke sant? Og så sier en hel masse forferdelige ting, og så noen som sier amen. Jeg tenker, jeg må ikke si amen nå, det jo helt forferdelig. Det liksom sånn, ja, det så forferdelig med dette her, dette pride-greiene eller sånt, noe amen, eller så sier jeg, men slutt da. Du kan ikke si amen til det, skjønner du? Du I hvert fall ikke når noen driver og kritiserer noen, det skal du ikke si amen til i det hele tatt, uansett. Så kan du ha din mening når det gjelder det der, men du har ikke lov å kritisere. Ingen som sa amen da. Vi har våre ting, våre ordhell, vi har våre greier. Men jeg kjenner selv at det trigger meg til å gå inn i skriften enda en gang. Enda en gang. Hvis jeg skal følge Jesus, hvordan da Jesus? Han full av nåde og sannhet. Full av barmhjertighet. Full av tålmodighet. Han ledde et liv koblet til Faderen. Han gjorde, alt han gjorde var for å hedre Faderen. Alt han gjorde var for å sette mennesker fri. Alt han gjorde, han brydde seg ikke noe om han ble urein eller noe som helst. Han bare elsket mennesker. Og jeg tror faktisk egentlig ikke at de to ordene et tilbud. Hvis du har lyst, så kan du følge meg. Jeg tror det med et utropstegn. Jeg tror det faktisk nærmest på grensen til en ordre. Følg meg. Så skal jeg gjøre deg. Til en menneskefisker, eller hva man mener. Det er han som skal gjøre det. Nå begynner det å bli urolig, for nå klirrer han med klammen. Uttrykk, liksom, han blikket meg. Han blikket meg, altså. I de mer råd i sitt øye. Ja, Ida veldig snill. Stakker, jeg må bra. Ja, de tåler, vet du, disse her på denne kanten av landet, tåler de nye for, de må skrive lange brev. Ja. At de fleste av oss, vi snubler og vi roter og vi har liksom ikke gått på den veien. Men hvis du har lyst til på en måte å komme og si, Jesus, jeg har lyst til å følge deg nå. Altså, om du bare, i samme fall, mer av det du har gjort. Så tenker jeg liksom det at jeg selv, jeg blir sånn, Jesus, unnskyld, tilgi meg. Liksom fordi at jeg tenker, inni meg så sånn, jeg skal følge deg, uansett, og ditt og datt, og så plutselig så det, nei, det regner, jeg tror jeg hjemme. Og ikke sant? Ja, skal du bare, du var full av nåde og sannhet, var det ikke det? Ikke sant, det sånn her, ja, jeg skal, og så liksom, i lovsangen, jeg vil gi deg alt, bortsett fra. Den lista var lang, ja. Det kjentes så rett ut når jeg var der, liksom.
Jesus, jeg tror han bare ler og sier han, ja, ja, ok, prøv igjen. Jesus, han tilgir oss alltid. Men han tilgir oss utifra at han hang på korset. Ikke utifra det vi gjør ved foten av korset. Fikk du med det? Det på grunnlag av at han hang på et kors. Ikke på grunnlag av det vi foretar oss ved foten av korset. Alt handler om Jesus. Alt handler om at han sier, meg er gitt all makt i himmel og på jord. Gå derfor ut. Og jeg tror vi har gitt autoritet som i Jesu navn, for vi bærer hans navn. Jeg tror vi har gitt autoritet over både sykdom, over demoner, over depresjoner, over familiesituasjoner. Vi har gitt en autoritet fordi vi tilhører kongenes konge. Jeg tror at når vi taler ut, og jeg skal snakke om det litt i morgen, i forhold til dette her med å legge hendene på de syke, ja, det å vekke opp døde. Det, sånn gjør vi ikke noe, da. Men halvdøde. Ok. Noen cirka. Ja. Men det handler om dette her med at vi kan få lov å gå med det lille vi har. Vi kan få lov til å strekke oss ut. Jeg har møtt mange halvdøde folk, jeg har møtt. Det. Uff, for meg kjære Jesus, du må passe med meg. Sett vakt ved mine lepper, står det så flott. Det burde at jeg hiver ut disse vaktene hele tiden, så det er sånn. Ja, vent litt da. Jeg skal bare si det her først. Men vi har gitt en utrolig myndighet fordi vi bærer hans navn. Når jeg er gift med Jepsen, jeg kan skrive ut brev i hans navn, jeg kan tømme kontoen i hans navn, jeg kan bruke skjorta hans, altså i det hele tatt, jeg har jo fri tilgang, men vi bærer Jesu navn. Og han har sagt, alt mitt er ditt. Og det betyr at om han har løsmakt, helbredelse, glede, fred, alt det her, så er det bare å ta det og gi det. Ta det og gi det. Har du lært noe? Ja. Tør ikke å si noe annet. Tør ikke å si noe annet. Jesus sa, følg meg. Følg meg. Gjør som jeg gjør. Gå som jeg går. Behandle mennesker. Behandle deg selv sånn som jeg gjør. Når du ser deg i speilen, slutt å si det der negative greiene du sier. Uff. Ja, jeg er jo trøtt da, ja. Jo. Slutt å si disse tingene. Slutt å snakke gærent om deg selv. Begynn å si det Gud sier. Begynn å si det han sier om deg. Han fryder seg over deg med jubelrop. Jeg tror han har rett. Og tenk deg når du kan se på mennesker og bare si, ja, jeg hadde en sånn greie, jeg vet ikke hva som gikk av meg egentlig, vi var borte på senteret. Jeg tror jeg var litt glad. Det hender at jeg blir litt ekstra glad, og da glemmer jeg meg litt bort. Jeg tror kanskje det var noen som trodde jeg drikker, men det var bare 9 timer på dagen. Nei, det var ikke det. Men i hvert fall, jeg kom inn i en av butikkene her borte. Da surer jeg litt på egenhånd akkurat da. Og i det jeg kommer inn i den butikken, så ser jeg en dame, hun lyser opp og jobber der da. Og jeg bare, og jeg glemte meg bort der da. Jeg sier, nei, hva er det med deg? Du våker du her! Ja, men det bare detter ut. Og hun strålte, ja. Jeg belger ut over hele butikken, ja da. Jeg sier hva jeg mener og mener hva jeg sier da. Så, kan du si hvis du tenkte å følge meg, ikke følge meg på det der. Men i hvert fall, så, og jeg kjente meg på en måte, jeg ble dratt imot dette her, men jeg synes hun var så nydelig. Jeg synes hun var så nydelig. Altså, nå er jeg gift, og jeg er veldig hetero, altså, det er ikke det der. Men altså, jeg synes hun bare lyste opp i hele butikken. For sånn lyst til å løpe bort og spørre, er du frelst?
For at hun var bare så vakker. Men så fikk jeg noe vimsa meg ut igjen, for jeg hadde liksom ikke noe unnskyldning, for jeg skulle liksom ikke kjøpe noe heller da. Så jeg tenkte, jeg kan ikke stå her og se dum ut, og bare påstå at du var pen hele tiden. Men så møtte jeg på disse andre folka da, og så trodde du ikke vi skulle inn igjen, og jeg ble med en og bare, but